veien er det veldig mye fart. Du tror ikke når du ser det, men Syver er blind. Ja. Og ser du på det første giret her, ja. Og der går det flere tannhjul nedover, helt ja. Ned i. Å være blind betyr nødvendigvis ikke at alt er helt svart. Litt mindre enn 5% syn, og så ser jeg litt på sidesynet mitt. Jeg heter Syver, og jeg er 11 år og blir 12 neste år. Jeg mener år. Ja, ikke neste år. Da blir jeg 13. Versjonen av Funky 5 på TV-siden. Blind 5. Med oss i... Ja, jeg heter Lydia Blindheim. Mamma til Syver og Ylva. Og jeg er mannen da. Jeg er pappa til Syver og Ylva. Jeg heter Øyvind. Mer enn 300 000 personer har en form for synshemming i Norge. Det blir født mellom 100 og 200 blinde barn hvert år. Og mellom 9 og 10 000 personer er det vi kaller blinde her i landet. Hvor leis er det å vokse opp uten syn i en hverdag, der vi får 70-80% av alle inntrykk gjennom synet? Gikk ifra i våre, gikk jeg vel egentlig fra å se til å være blind i løpet av et halvår da. Ja. Så da begynte han, jeg gikk i andre klasse han da. Nå så jeg kort der inne. Syver da, for å se dine kort kjapt da. Ja, vi oppdaget jo rett da, Syver han vi var i dyrparken, men egentlig da vi så i dyrparken i Kristiansand så sleit han sånn med å se disse dyra ute. Og vi tenkte, han akkurat fått sine nye briller, så vi tenkte i utgangspunktet at de ikke funket. Så vi bestilte en time og skulle tilbake til optikken, og vi kom hjem fra ferie. Men brillene, de stemte. Det var akkurat sånn som de skulle være. Og da var de gjennomført litt videre undersøkelser og sånt. Og høstferien 2018, faktisk, da hadde han allerede fått sterkt redusert syn. Vi var ikke klare over det. Og så i løpet av noen måneder, både på Haukeland og på Ålesund sykehus, så ble det konstatert at han så dårligere. Havnet ved blindkategorien egentlig allerede det året, slutten av året. Nå har han bittelitt restsyn, som han er veldig takknemlig for selv, og som vi også er takknemlig for. For det kan han anvende til litt forskjellig. Han setter jo best ord på det selv, og han sier at han kan skimte bittelitt. Litt skygge, litt bevegelse. Men han er jo avhengig av at det er godt lys rundt den, da. Så vinterstid kan være en tung periode, for eksempel. Men hvis det er sånn fint som det er ute i dag, for eksempel, da klarer han å skimte hvis det er gode kontraster, da. Fag er han inne i 18. klasse, der han er en voksen som synstolker for han. Og så har han et grupperom han er en del inn på, der oss jobber med enkelte tema som klassen har, eller så har han egne ting som han jobber med der. For eksempel har han lært seg punktskrift. Altså, det er noe av de aller fleste som er i klassen, som har gått i klassemennene siden 1. klasse. Så de er på en måte eksperter på det å tilrettelegge ting før de er inne i klasserommet. Både med å ta hensyn med tanke på støy og med tanke på å bare ture frem og gå. Da. De er veldig, veldig flinke. Fordi jeg blir vant til det når jeg bruker stokken min etter hvert, så blir jeg vant med det. Og da kjenner jeg meg igjen liksom, på området, og da vet jeg hvor jeg er liksom, på området. På området på skolen. At det burde vært rettelagt på alle plasser, liksom, i hele Ålesund. I alle bygg og veier og overgangsfelt og
trapper og mange sånne steder. Hvorfor bilen da? Hei, Sivert! Er du klar for å svømme halen? Jeg er i vanten nå. Ja, nå er det deilig. Her går han å gå i teltet. Her går det. Det var mulig. Eller er det ikke så heil? For det var litt mer valgt. Vi har jo fått bra oppfølging av altså Statped midt med Kirsti i spissen har vært en helt enorm ressurs for både for oss og for skolen. Ja, helt fantastisk. Sånn at det forklart kompetanse på blinde og sterkt svaksynte, den er kanskje ikke så stor rundt omkring i kommunene, sånn som her, så jeg vet ikke om det har tilrettelagt for en blind før, sånn. Så alle rundt Siva må jo lære seg ting på nytt. Og ikke minst altså, bruke tid for å lære. Og der har vi fått bra oppfølging fra Statped mitt, da. Det har vi. Det er ikke sikkert alle vet hva Statped mitt er for noe. Nei, altså det er Statped mitt Norge, da. Statped er jo en, skal jo være en veiledende part i oppfølging av unger med behov for spesielt tilrettelegging. Ja. Så, og skole også har gjort en kjempejobb. Siver har fått masse bra folk rundt seg. Ja, virkelig. Og de har brukt mye tid på både på kursing og det å lære seg selv og skulle veilede og være pedagoger rundt en blind. Vi har jo et blindeforbund også, Norges blindeforbund, som sitter på masse kompetanse som også har vært viktig. Det er mange, har flere gode senter rundt omkring i Norge, da. Ja. Og så er det mange gode kurs for både barn, men også for foreldre. Ja. Gjennom egentlig hele året. Så det er nok godt for han å oppleve at han kan være med på litt andre ting som foreldre kan holde seg unna, da. Det er for han vil nå lausrive seg fra oss. Han er dritlei for seg, vet du. Det er jo helt klart. Det er litt krangling. Ja, nei. Det er uenighet der. Ja. Nei, men klart, han ønsker jo også, han går jo sjette klasse, han ønsker jo være selvstendig, han ønsker å slippe foreldre sine. Klart det. Som alle andre unger. Men akkurat er kanskje litt mer vrient da når vi lever med funksjonsnedsett. Altså. Ja. Foreldre får kanskje litt større rolle enn det unger egentlig ønsker. Så, ja. Altså, han svømte en kilometer sist i år. Gjør du det? Det blir ikke en kilometer nå, gjør du det? Det er 300 meter. Hva blir det nå? 300 meter. 300, det er helt fast bestemt. Ja, helt fast bestemt. Han Siver, han klarer jo veldig mye selv, det må vi si. Han er veldig opptatt av å klare ting selv. Selvstendig gutt, og det er viktig for han å oppleve at han får ting til. Samtidig så er det sånn at han har jo ikke samme muligheten som kompisene til å fyke rundt og besøke. Så der er han nok mer avhengig av at vi voksne er med å stille opp og kjøre litt hit og dit. Og selve organiseringen tar jo han seg av selv. Han ringer jo og både inviterer seg selv til andre og inviterer andre hit. Veldig greit med Siri på telefon da. Ja, ja. Da kan han bare sende melding. Ja. Og så sender han meldinger og ordner seg egentlig mye selv. Men klart han har behov for synstolking. Han har behov for å gjøre seg kjent på en annen måte i nye omgivelser. Han har behov for at det er noen til stede. At han ikke er alene, sånn at han får muligheten til å oppdage verden uten å se. Da. For klart, han lever jo i en verden som er veldig godt tilrettelagt for seende. Mindre tilrettelagt for blinde og sterkt svaksynte. Det er helt klart. Det opplever vi. Ja. Siver, da han mistet syn, så det var nok tøffest for oss voksne. Da. Han syntes jo selvsagt at det var litt skummelt og lurte på hvorfor. Men han var takknemlig for det han hadde igjen. Og sånn type kommentar er takknemlig for det synet jeg har, pappa.
Jeg fornøyd deg, ja, si. Fornøyd. Men klart, det skjedde jo også, ikke jo i andre klasse han da det skjedde, og jeg antar at det ville vært tøffere for han å håndtere det nå som eldre. Mange av de aktivitetene jeg trodde han kom til å slutte med fordi at han mistet synet deg, ville jo han fortsatt holde på med. Her, vet du. Ja, ja, ja. Her var en jordbær, en sjokolade, som bestilt. Takk skal du ha. Vi feirer at han syr oppe fra femma. To ganger. To ganger, ja. Sånn at, og da har han motivert for det. Lego-bygging er et eksempel på det. Altså, vi har jo måttet lært oss å bygge Lego på nytt. Og det går jo knallbra. Vi bygger jo svære byggverk og vanskelig legoteknikk sammen. Og han opplever like stor mestring han i det som sikkert andre barn gjør når de bygger alene. For han setter jo delene sammen selv, og jeg bare forteller han hva han skal gjøre. Jeg synstolker for han. Synstolker, det handler jo egentlig om å skildre og forklare. Etter hvert som han har blitt litt eldre nå, så er det selvsagt en del ting som gjør at det er kjipt å være blind da. Det kan dreie seg om spill, film, ting som andre lettere får et forhold til, som er lettere tilgjengelig for seende enn for blinde. Men så gjør vi det vi kan for at det skal være tilgjengelig for han også. Da. Og det, ofte så er det tilgjengelig, men man må bare gjøre det på en annen måte. Sånn som PlayStation for eksempel, han elsker å spille PlayStation. Og da blir det mye oppgave som da gjør det sammen med han og skildre og forklare hva som skjer, og gi han instrukser, hva knapper han skal trykke på, og fortelle hva som skjer når han gjør det. Så, og det er heller jeg har aldri trodd at jeg skulle spille PlayStation med han sier, vet du. Hæ? Det har de ikke sett for meg. Så gjør vi det. Det er fint. Dere må jo filme når vi kjører fort med politiet eller noe sånt. Det blir ganske kult. Politi! Hva sier for å skyte da? Slipp gassen! Full gass! Er det politiet først? Politiet vil komme nå. Men se om det er superturbo da. Ja, ok. Prøv superturbo-rønning. Nei, stein er det mulig da. Er du klar over hva du gjorde nå? Ja, du bruker superturbo. Ok, tre gang. Og politiet bak oss. Stein er du klar over at vi vant? Men vi må inn i gang. Dere er som søsken flest, tror dere det da? Nei. I veien for hverandre? Nei. Jeg skal være et intervju, mamma. Det er ikke en gaule samfunn, er det? Nei, det var heftig greia. Vi har, det, klart vi bestemte oss tidlig for at det, klart vi står i noe som er tungt og vanskelig, men det er masse muligheter for mestring. Kanskje vi må tenke litt annerledes. Og det har vært vi har vært opptatt av at han Syver skal få muligheten til å gjøre ting som andre kan, selv om han må gjøre det på en annen måte. Og det har han håndtert veldig, veldig godt. Han har vært skikkelig modig. Og klart seilturen med Christian Radich og innspilling av TV-serier og greier med NRK Super, det var jo en sånn ting. Jeg trodde jo ikke at det han ville... Ja, selv om jeg nå kjenner han veldig godt, så hadde vel ingen tanke om at han skulle ville det da. På en seilskute liksom i fem dager med alle de utfordringene det gir. Sånn med tanke på mobilitet og sjøsyke. Men det gikk veldig fint. Han var supergira. Dette skulle han. Og så fikk han jammen en plass også. Og klart det viser jo han. Han hadde jo en tanke om at jeg skal vise at blinde kan klare alt. Og jeg tror kanskje han opplevde det selv, at han, ja, at han synliggjorde det da, gjennom den serien. Det satt litt langt inn i de første gangene å dele
dele sånn offentlig, dele på, det var jo stort sett Facebook vi brukte da. Altså hadde en positiv vinkling og trakk fram de opplevelser som ga oss mestring. Og gjorde det sånn, i sosiale medier, så oppdaget vi at vi har jo mange som heier på oss. Veldig mange. Det er jo oppdaget at det er mange heier på oss. Og vi fikk fine, gode tilbakemeldinger som på et vis ble liksom drivstoff for oss da. Og så var det veldig ok å oppleve at en del folk som sto i lignende situasjoner som oss, syns at det var veldig ok at vi kom med vårt perspektiv. Vet du, det å leve uten noe hjelp som blind, det har oss faktisk fått oppleve går. Altså rett og slett det arbeidet som vi må gjøre for å klare å bli selvstendig i et samfunn der er jo mange hindringer. Ja, det. Mange utfordringer. Men at det skal gå an å leve godt som voksen og være blind, ja, det vet vi. Det, ja. Men at det blir på utfordringer, garantert. Ja. Og det har vært viktig for oss også, det å få bli kjent med noen av de som kan på et vis da klappe oss på skuldra og si at det er tøft nå, men det går bra. Vanlig sykkelen min. Den jeg bruker å sykle. Jeg er veldig rask da når jeg sykler. Jeg kan til og med sykle på grøsset. Han er jo en imponerende gutt. Det må jo, det er klart nå er ja. Pappa, men han nei, men det er han altså. Han gjør veldig, veldig mye bra, og der han Syvert kan være forbilde for andre, oss og andre med funksjonsnedsettelse, så håper jo vi at vi på et vis kan være forbilde for andre foreldre. Ja. Klart vi har fått et perspektiv som gjør at vi ser annerledes på hverdagen og ser annerledes på hva som er viktig her i livet, og det er noe litt sånn klisjé da, men folk sier liksom ja, du må leve hver dag på en måte, og oss er litt sånn ja, det må du. Ja, det må du faktisk gjøre. Det må du. Og det, du får en sånn reality check, sant, ja. Når det skjer, men man må faktisk gjøre det. Ja. Å ha gode stunde hver dag, altså, og ikke legge seg når de sitter på hverandre. aktiv og skape gode opplevelser for familien. Ja. Det krever litt planlegging også, men det er verdt det. Lader de forrige gang? Ja, det er det man må lade når du gjør det, pappa. Jeg kunne da ikke kjøre mellom buskene, da ikke noe mellom buskene! Håper bilen ikke kommer. Gjennom hekkene. Nei, nei, nei! Det gikk. Ja, men jeg er glad. Hva sa du? Det er jeg jo. Har du det? Det er som etter i den fulle sin og natt og Gud. Amen.